Stavanger har bedre vær enn Merida. Hadde jeg hatt en pålitelig teleportør, hadde jeg sagt, beam meg opp, Scotty. Her er TV Merida med værmelding for 19. juli. Og det er ikke like fint i Merida i dag som bildene fra Stavanger viste. Dette er fra Meridas badeplass, en vals Proserpina, som ligger 4-5 kilometer nord for byen. Det var litt overskyet i går, men det var ganske varmt. I dag ser det jo mye gråere ut, og temperaturen i dag vil ikke bli mer enn 27 grader. Akkurat nå i morges så er det ganske kaldt, bare 20 grader. Men som sagt, det skal bli 27. Men det er faktisk uttrykt for regn. Det er jo veldig, veldig sjeldent her i Merida. Nei, i dag er det faktisk finere i Stavanger. Vi ser på temperaturen at det er ganske bra varmt et godt stykke oppover i Europa. Og så har vi dette nedbørsområdet som ligger alt for langt nede i Spania. Det er ikke noe kjekt. Høytrykk over Nord-Norge. Ja, så ser vi på temperaturkartet for Norge. Og der er altså, når vi tar vekk grensene, så ser vi det bedre. Der er rødt og fint langs hele kysten fra Stavanger og opp til forbi Molde. Så det ser bra ut for Norge. Og det regner praktisk talt ikke i det hele tatt. I dag er det 23 grader i Stavanger. I morgen så skal det bli 28 grader. Den dagen skulle gjerne vært i Stavanger. Det er nydelig der når det er fint vær. Og så blir det 25 og 26 og 26. Og så kommer det litt skyer på torsdagen som bringer det ned i 25, men det er ikke verst det heller. Nei, det er nydelig vær i Stavanger akkurat nå. Danmark ser ikke dårlig ut det heller. I Hanstholm er det skyfritt og 25 grader, og det skal det stort sett være de nærmeste dagene. Så nei, Hanstholm har veldig bra vær for tiden. I dag er det kvalifisering til Formel 1 i Hockenheim, og det ser ut til å gå bra. Det er kanskje litt varmt, men det gjør ikke noen ting. Og det er i hvert fall ikke regn. Tour de France går i dag fra Grenoble til Vesoul. Det er tre fjeller. Først en første kategori, så en utenfor kategori, og så målgangen er på en første kategori. Det starter i Grenoble i litt varme, og ankommer i sol. Sannsynligvis uten at det regner. Det ser ikke sånn ut. Selv om det ligger et nedbørsområde der, så har ikke det tenkt å slippe regn før i morgen, ser det ut til. Men får håpe at det stemmer. Nå har kommet en del dårlig vær i Spania igjen. Spesielt er det jo da Galicia som ser verst ut, men det ser ikke så bra ut i Merida heller. Som det ser, så regner det kraftig i Galicia i dag. Og det er jo helt typisk det for Galicia. Det er ingen garanti for fint vær om sommeren der. Litt mer garanti for fint vær er det vel i San Miguel de Salinas. Dette bildet tok Norsk Fargeradio i går. Det er litt småskyet, men ikke noe særlig mye av det, og gode temperaturer er der. Så San Miguel de Salinas er et godt sted å være. Det er jo mer i dag også, altså. Det er et godt sted å være, men akkurat i dag er det ikke så veldig fint vær. Dette bildet fra i går kveld, da merkte vi jo at det var skyer på gang, og at det sannsynligvis kommer til å bli merkbart i dag. Og det er stort sett overskyet i dag. Temperaturen den sier det her skal bli 25 grader. Det er litt sånn desens om man gjerne blir 27, men det har ikke så mye å si, for det at vi får ikke sol uansett. Men det skal bli bedre i morgen. Og så får vi normale temperaturer i fremandag. Sånn så det ut på trappen foran studio i morges. Temmelig overskyet, temmelig grått og trist, og bare 20 grader akkurat i det dette bildet ble tatt. Vi ønsker alle sammen en riktig god dag. Det er jo både Formel 1-kvalifisering og Tour de France som ser på TV, så det går jo an å gjøre ting for det om det skulle være overskyet vær. Men ellers kan jeg jo selvfølgelig bare anbefale å se ETV på livestream. Ha en riktig god dag.
Hvem er denne mannen som smiler så lurt? Han er dagens tilbud fra TV via Extremadura Comerida. De har fråset han og sendt han i hele natt. Sikker en hyggelig kar. Skal vi se hva de andre har? Musikkvideoer. Ja, det er ikke så veldig spennende. Og de sender reklame. Nei. Her må vi ha ETV. Og her har vi ETV. Som selvfølgelig fungerer. Demokrati, ytringsfrihet, hippiekulturen. Du må lese Gabriels blogg hver eneste dag. Gabriels-blogg.com hver eneste dag.